klart at det var Pernille Sørensen som ble lagleder i Nytt på Nytt. Så rakk VG og andre medier å spekulere vilt i hvem denne nye personen skulle bli. Vi er så heldige at vi har fått tak i audition-tapen til Nytt på Nytt. Hvem skal ut oppgaven, og hvem skal ut? Du er så pen, Jon. Er ikke han pen? Altså, Jon Almos er så pen. Han kan, vet du hva? Jon Almos kan egentlig bare sitte i et studio og være pen. Mens jeg, jo, det er sant han kan, mens jeg må snakke hele tiden. Ja, snakker for mye. Jeg tar hintet. Jeg går. Vi skal ha hvem skal ut oppgaven, og hvem skal ut? Men du tror det er morsom oppgave. Men du tror det er gøy å svare på. Herregud, det er noen som må ut der. Ut og danse, kanskje. Oppe! Hvem skal ut oppgaven, og hvem skal ut? Du, som forfatter, så er jeg mer opptatt av liksom forholdet mellom de her folkene. Jeg er mer opptatt av, i stedet for at folk skal... Hvem som skal ut, så er jeg mer opptatt av hvem som har vært inne i hverandre. Nødt for å kose seg litt og få... Er det noe ostefat her, for eksempel? Men så, jeg må ha noe ost sammen med rødvinen. Hva sier jeg? Ikke lov å røyke? Glem det. Vi skal ha hvem skal ut oppgaven, og hvem skal ut? Mulla Krekar skal ut, men det går jo aldri! Vi skal ha hvem skal ut oppgaven, og hvem skal ut? Jeg er ikke så opptatt av hvem som er ute eller inne. Jeg er opptatt av døden. Nei, det er ikke riktig. Døden er også fredagsunderholdning. Vi skal ha hvem skal ut oppgaven, og hvem skal ut? Jeg vet ikke helt. Gjør vi det, Morten? Vi vet ikke helt, gjør vi det. For du skjønner, vi er så veldig opptatt av norske kjendiser for tiden, så... Hvem skal ut oppgaven, og hvem skal ut? Her var det veldig sånn jentefest. Det lukte veldig hårspray her, det får han si. De andre her har jo ikke smilehull, så da er det kanskje jeg som skal ut. Eller er det kanskje jeg som skal inn?